Velkommen til Andre Siden podcast her på Radio Sotra 104,5. Og velkommen til deg, Sindre. Tusen takk for at du er her. Hjertelig takk. Kjekt å være her. Ja. Du gjør jo mye forskjellig. Du er avdelingsleder på et større kommunalt tiltak. Du er engasjert i Natteravnene, og du er i lokalpolitikken. Hvordan får du tid til alt dette her? Og hør nå, dette med tid, og det er jo en fin greie for meg. Jeg har ikke et realistisk forhold til tid. Så når noen spør meg om jeg har lyst til å være med på noe, eller hvis nok, jeg får en eller annen god idé selv, så er ikke mangel på tid det første som slår meg da. Det er jo også litt sånn, jeg er jo prisgitt en samboer som også, hva skal jeg si, hun vet litt hvordan hun skal håndtere meg. Så når jeg kommer hjem med en eller annen ny, god eller dårlig idé, så i stedet for å begynne å diskutere om jeg har tid, eller å begynne å være negativ, eller begynne å komme med argumenter til hvorfor jeg ikke skal gjøre det, så bare venter hun meg ut. For da er det litt sånn, de dårlige ideene, de går over av seg selv. Så hvis jeg nå i min alder begynner å snakke om at jeg skal starte et rockeband, fordi at jeg har sett en rockedokumentar, så vet hun at hvis hun bare ikke krangler med meg på det, så går det over i løpet av et par dager. Eller hvis jeg for eksempel har sett å... Sons of Anarchy en gang til og skal kjøpe meg Harley Davidson, så vet hun også at det er ikke sikkert det går over. Det kan være, den kan komme tilbake. Ja. Den kan komme tilbake. Vi er fremdeles i den alderen, men jeg nikker jo anerkjenn og ler, for jeg har en sånn hjemme jeg også, så det er jo litt av grunnen til at jeg får drive på med den podcasten også. Men vi er jo gamle kollegaer fra Styvegård, Kirkens sosialtjenester. Ja. En liten shoutout til hele gjengen der. Mm. En av de tingene som jeg tar med meg fra deg da, det var jo det at når det skal utnevnes en referent til et møte eller noe sånt, så er det viktig å unngå øyekontakt. Så det har hjulpet meg veldig. Det var en vanvittig god strategi. Dette her, jeg jobbet jo der... jeg vil si, det var nå i hvert fall en 5-6 år jeg jobbet der, og i mange av de årene var vi kolleger også. Og der var det litt sånn, hver gang vi skulle ha et avdelingsmøte, så sa hun som var avdelingsleder den gang, hvem kan skrive referat i dag? Og jeg unngikk denne øyekontakten for enhver pris i alle årene, og det var veldig, veldig effektivt. Jeg tror kanskje jeg skrev referat en gang på de 5-6 årene, og da hadde vi avdelingsmøte, det var enten annen hver uke eller hver uke, det husker jeg ikke. Men det er noe litt sånn at dette her er karma-greiene da. Hva skal jeg si? Der som jeg jobber nå da, der har vi litt andre strukturer på dette med avdelingsmøter og referent og sånn. Jeg jobber nå som avdelingsleder selv, og der kom, på den avdelingen som jeg er på, der kom jeg inn til en kultur hvor avdelingsleder skriver referatet hver uke. Så det er vel prisen for å være kisen. Jeg tenker nå med en gang at jeg må begynne å ha øyekontakt igjen da. Gange på det, så. Men der på Styvegård så jobbet vi i oppfølgingsavdelingen. Det er hjemmebaserte tiltak, og det er å følge opp vanskeligstilt ungdom, slik at de, ja, kunne få et godt liv og bli så god som de kunne bli da, og få de ut fra forutsetningene sine på. Og jeg synes jo det at det var en veldig bra måte å jobbe på, å følge opp folk og spille på styrkene de er, så at de kunne finne seg selv. Hva var det som gjorde at du i utgangspunktet gikk inn i sosialt arbeid? Du, det er en lang og god fortelling det også. Ja, vi har tid. Jeg synes i hvert fall han er god. Ja, vi har tid. Du, det har seg sånn at på videregående så gikk jeg på tømrerlinjen. Og for det første så jeg var en elendig tømrer. Og det andre året på tømrerlinjen så begynte jeg å være på bygg 2-3 ganger i uken hele dagen. Jeg synes det var utrolig slitsomt, og det var skikkelig arbeid. Det kostet det var bare å stå opp og så gå hjem og sove igjen etterpå, og ete litt, og ete masse egentlig. Og så var det noe med at når jeg var ferdig med tømrerlinjen ut på Laksevåg videregående, fine år, kjempefine år, yrkesfag på 90-tallet, det var god stemning. Så hadde jeg allerede landet i at dette her kanskje jeg jobber med. Jeg er ikke dyktig, jeg liker det ikke. Det er for hardt arbeid for meg, altså. Alle ære til alle håndverkere som står på hver dag, det er hardt arbeid, altså. Altså, håndverkere og de som jobber i barnehage og sykepleiere, de tror jeg får samfunnet til å gå rundt, og de i butikkene. Men jeg visste ikke hvor jeg ville i stedet for, da.
Så da endte jeg faktisk opp med å jobbe på Minde sjokoladefabrikk da. Jeg fikk jobb der oppe gjennom min onkel som var, han jobbet i ledelsen der. Og der ble jeg i noen år, lagde tonnevis og tonnevis med sjokolade. Jeg tror jeg kanskje jobbet der i nærmere 2 år. Og det var fint, altså det var jo en fulltidsjobb til en ungdom. Jeg fikk full lønn rett i neven, hadde det masse gøy og... Men jeg ble jo rastløs da. Det var ikke det jeg skulle gjøre på resten av livet. Så det var en sommer her, så gikk jeg inn på kontoret til min onkel, så sier jeg, jeg må si opp. Så sier han, du kan ikke bare si opp. Så sier jeg må det. Ja, hva skal du gjøre da? Nei, jeg skal ta denne almenfaglige påbyggingen, sånn at jeg kan begynne å studere litt og sånn. Nei, har du fått skoleplass da? De har fristen jo forbi. Neida, men det ordner seg det, sier jeg til han. Og så sa han, du kan glemme det, jeg gir deg noen ukers permisjon, og hvis du får det skoleplass, så er det greit. Hvis det ikke, så får du komme deg opp igjen her og arbeide, sa han. Ja, det er greit det. Og da bodde jeg da hadde jeg en hybel ute i Nye Sandviksvei, og så fikk jeg plass ute på Garnes, på almenfaglig påbygging på Garnes. Så var det buss til byen, tog til Arna og buss til Garnes da. Og det året der, jeg lå på akkurat denne der fraværsgrensen på alle fagene, men jeg fikk studiekompetansen min, og så søkte jeg etter en deltidsjobb. Og da ramlet jeg inn på det som heter nå Bergen Akuttsenter, Klokkalia, gamle Øfstundsenteret. Og det kjente jeg jo kun gjennom rykte fra alle de medelevene mine på Rottøven ungdomsskole som endte på Øfstundsenteret. det var noen håndfuller av de da, ja. De var en håndfull også gjerne. Ja. Og det var jo, jeg synes det var en fantastisk tid å komme inn som en litt sånn rufsete miljøarbeider på en barnevernsinstitusjon. Altså, fordi at det er noe med den du er før du blir skolert også. Den genuiniteten og det du har å by på er mest av alt deg selv. Sant? Så du, hvis du matcher med en ungdom og kan by på en veldig sånn ekte relasjon, fordi at de ser noe i deg som de kan ha tillit til, eller åpne seg for, eller bare du kan fungere som en rollemodell også på et eller annet vis, så var det utrolig spennende. Og jeg var fortsatt i nedre halvdel av 20-årene når jeg begynte å jobbe der. Jeg fikk faktisk jobb litt før det egentlig var... Det var en sånn aldersgrense da, men det som skjedde var et par anledninger så ble jeg tatt for å være ungdom. Jeg hadde caps og hoodie på meg der oppe, og så spurte de hvorfor jeg gikk ute uten voksen. Ja. Men den relasjonskraft er jo sterk når du jobber med mennesker. Jeg husker en psykolog som sa det på et sånt seminar som vi var på, og da sa han det at uten relasjon så hjelper ingenting av det jeg sier. Ja. Og ikke det litt sånn? Det er helt klart sånn. Det er tiltaket som jeg er med og jobber som avdelingsleder i dag. Da. Der er det en av de viktigste verdiene vi har når vi bygger et prosjekt rundt et enkelte barn eller ungdom. Da tenker vi matching. Hvilken type voksen person vil denne ungdommen eller barnet like å være med og like å prate med og faktisk oppleve og få hjelp og støtte fra? Og så ligger det i forsetet hele tiden. Så det er klart, så skal de ha kompetanse. Vi stiller noen sterke kompetansekrav i forhold til utdanning og erfaring og sånn. Men det viktigste er at dette er en person som ungdommer og barn vil være med. Ja, og knytte relasjon med. Og da kommer det inn litt sånn som du sa med denne rufsete, eller ja. Det å kunne være et ekte menneske. For dette kjenner jeg jo fort igjen hvis du er falsk med meg, eller omvendt. Sant? Det må være noe ekte der. Og det tror jeg det å by på seg selv mye også kan være sterkt medvirkende til å bygge den relasjonen i hvert fall. Dele litt selv også, uten å bli for privat. Ja. Vi finner de balansene der. Jeg synes jo det er så fantastisk at vi lever i en tid hvor dette her med erfaringskonsulenter, det at tjenester som skal hjelpe mennesker, de ansetter bevisst folk som har hatt utfordringer i livet selv, og for å utnytte den kompetansen der, og faktisk at disse som får jobb som erfaringskonsulent, de skal ikke bare si litt om det av og til. Det er faktisk regnet som en kompetanse i møte med andre da. Så jeg er jo glad for at man rekrutterer der. Altså jeg tenker det at jeg har jobbet så mange år i dette, og gått så mange år på skole, og på et eller annet tidspunkt blir det en risiko for at du blir litt distansert fra det du holder på med, at det er veldig viktig at dette her brukerperspektivet og den medvirkningen er veldig sterk da.
Ja. Ja, jeg pleier ofte å si at vi må ikke ta menneskeligheten ut av å jobbe med mennesker. Nei. Og det tror jeg, for det kan ikke bli for mye fag heller. Fag er jo mer en sånn verktøyskasse som man har og bruker ut av ved behov, sant? Mm. Først og fremst så er vi medmennesker. Mm. Og jeg tenker det at de aller beste, der går det litt hånd i hanske. De klarer å, når de har lært en eller annen samtaleteknikk eller en terapeutisk tilnærming med noe, så fortsetter de å snakke sitt eget språk og ha sitt eget lynne, selv om de har en slags metode de skal følge. Da. Ja. Det faller naturlig på en måte. Ja. Jeg begynner ikke å snakke som boken jeg leste. Jeg snakker fortsatt som meg. Ja, tar ut og så gjør jeg det. Det er utifra min posisjon. Ja. Og det er jo litt sånn som, jeg ser jo det er jo hele tiden i endring også, sant? Så det, kompetansen er jo ferskvare også. Han er det, ja. Og utifra, og det jeg synes det er så bra når vi jobber, sånn som vi jobber i dag med mennesker, og ungdom og barn, det er jo at det skal være de i fokus. Ja. Sant? Vi jobber jo for de andre menneskene som vi møter. Og det tror jeg er veldig sterkt, altså. Mm. Og oppleves veldig sterkt. Fordi, det var en som spurte meg, du egentlig, jobber egentlig for meg, du. Ja. Ja, jeg gjør det, men jeg er ikke bøtleren din, altså. Nei. Nei, men det er sant. Det er, hva skal jeg si, for å være litt sånn teknisk på det, da er det sluttbrukeren som skal være i fokus. En leder er ikke den viktigste. En politiker som legger føringer er ikke den viktigste. En direktør er ikke den viktigste. Det aller, aller viktigste er at tjenesten som blir levert, eller tilbudet som blir levert, er det den som mottar det trenger. At han får det han trenger. Og da er jo dette her, for veldig mange barn og ungdom, så er det relasjonen som skal til for å gi tilgang. Altså, så du sa han psykologen du snakket om i sted. Hvis han da får tilgang fordi at de klarer å lage den relasjonen, så kan de gjøre mye basert på hans kunnskap. Men han må være god til å se deg i øynene med et varmt blikk og smile når du trenger det, og gi deg medfølelse når du trenger det, sant? Ja. For psykologen er jo ikke supermennesker. Du kan ikke bare komme inn der, og så du bør jo ha en plan og for å gjøre de gode også. Mm, mm. Og hvordan jobber man da best målrettet for ungdommen i ditt tilfelle da? Hva er liksom, hvordan lager du en plan? Jeg tenker det er så individuelt. Det er, noen ungdommer vil at du går rett på sak. De vil gå rett på, kan du hjelpe meg å finne ut av hvordan denne PTSD-lidelsen min fungerer, eller kan du hjelpe meg å søke bostøtte fra husbanken eller et eller annet, sant? Noen vil det, mens andre, og det går jo gjerne igjen, hvis du møter en ungdom som har masse bagasje, blitt krenket masse i sitt liv av voksenpersoner, kanskje det har vært lite voksenpersoner å ha tillit til, så er de utrolig sårbare i møte med andre. Det er helt naturlig at disse barna og ungdommene er mistenksomme og mangler tillit og alt det. Og da må man bruke tid på å sitte tingen på den sosiale kontoen. Og det er forskjellig. Noen ganger skal man da smalltalke litt, og noen ganger skal man bare orke å være stille sammen i et rom, og noen ganger er det en kebab. det er jo ikke alle jobber hvor man kan gå ut og spise kebab med en ungdom, men det finnes heldigvis noen. Ja. Ja. Man knytter jo bånd over en kebab i hvert fall, det er noe helt sikkert. Ja. Så, men altså, du jobber med ungdommene, ser du ofte at verstingene kan bli bestingene på en måte, altså når de får de riktige forutsetningene. For alle har jo styrke i seg selv. Jeg ser jo det at de man møter som har hatt utfordrende liv, har jo brukt utrolig mye styrke på det negative, og egentlig øvd seg på negativt selvsnakk, og innarbeidet noen mønstre som er vanskelig å snu, rett og slett. Men når du ligger til rette forutsetningene, det er jo det som det målrettete arbeidet handler om gjerne. Ja, jeg tror jo at veldig mange mennesker som er utsatt eller sårbare, da, hvis de får riktig hjelp på riktig tidspunkt, så har de kjempehøyt potensiale. Og det der er litt interessant å se på i et sånn langtidsperspektiv også. For hvis jeg ser litt sånn i voksenlivet, og ser tilbake på mennesker jeg kjente når jeg var ungdom, så liksom hvem som var helten på skolen, og hvem som var streveren på skolen, og hvem som var ditt, og hvem som var datt, så er de rollene veldig, veldig annerledes
Det er ikke den kuleste på skolen som nødvendigvis er den kuleste i dag, og det er ikke den som strevde mest som nødvendigvis strever mest i dag. Så hvis man på en måte får riktig påfyll, så har veldig mange så, altså mennesker med bagasje også et kjempehøyt potensiale. Og jeg tenker også, en liksom viktig ting å ha med seg i møte med barn og ungdom, når man møter de aller mest utsatte av oss, da, det er jo dette her med at jeg har fått veldig mange spørsmål opp igjennom når jeg sier at jeg jobber med barn og ungdom og familie. Så sier jeg, har jeg møtt noen sånn skeptiske blink som rynker litt og sier, ja, men hjelper egentlig det der dere gjør, og har de egentlig sjans disse her og sånn? Og så sier jeg, ja, klart de har sjans, og vi hjelper dem med ganske mye. Men det er også viktig å ha et perspektiv på, hva er det å hjelpe? Hvis du møter en 14 år gammel gutt, hvor alt i livet er kaos. Familien er kaos, skole er kaos, fritid er kaos, venner og nettverk er kaos. Så kan vi ikke forvente at alt skal se ut som livet til der, for en hvor alt har gått på skinner, for å si at ting hjelper. Kanskje det at denne gutten klarer å komme seg på skolen, at det ene tingen der har endret seg. Kanskje det er kaos i familien, kanskje det er lite venner, kanskje det er mye kaos fortsatt, men hvis en ting har endret seg, så kan vi si at det begynner å hjelpe. Han er inne på noe, sant? Belyser det mestringspunktet da, rett og slett. Og finne de små seirene. Ja. Ja, det er jo veldig viktig, for det tror jeg mange voksne sliter med å gjøre også, sant? Mm. Du kan jo ha en perfekt uke, egentlig. Mm. Du ser jo aldri tilbake igjen på det at i dag klarte jeg å stå opp og få alle ungene i barnehagen og gikk på jobb, jeg var hjemme og hadde middag, jeg hadde sosialtid, jeg trente. Gjerne fokuserer bare på de negative tingene. Mm. Og det er jo utrolig strevsomt, sant? Det jeg ikke klarte å få gjøre. Det jeg opplever også, når jeg har jobbet med ungdom, det er jo det at de negative tankene, og det man ikke klarer, det blir jo for mye, det blir jo stor fjell, og så forandret det. Mm. Men da så komme inn og så faktisk reflektere over dagen, ok, jeg gjorde det, jeg kom med på skolen, sant? Mm. Mange tenker jo at det er helt hverdagslig, men ikke for alle. Nei. Og når det først har skjedd, så kan du ikke bare si, ja, men du kan jo bare komme deg på skolen, jeg har ikke vært der på et halvt år. Hadde du vært sykemeldt i et halvt år, hvordan er det, sant? Ja. Jeg merket jo det bare nå selv under korona, ikke sant? Da var vi låst inn i 3 uker. Jeg skulle bort på trening og låne noe der. Og da merkte jeg at dette var litt rart. Møte et menneske igjen, sant? Å være sosialt. For på butikken gikk alle og skulte på hverandre. Så jeg tenker jo at det er faktisk ikke så rart når du ser på det. At ting begynner også å skli ut. For de vanene, de er vanskelige. Mm. Og vi er jo avhengige av rutiner og de gode mønstrene våre. Mm. Ja, det er sant. Og jeg altså... Sånn rutiner og mønster og sånn, det som du sier, det er at det er fort gjort å tenke over de få tingene man ikke klarer, sant? Mens i en vanlig hverdag er det ganske mye mestring allerede, da. Så, men du har jo også, jeg har fått være med deg når du har holdt artkurs. Ja. Kan du si litt om hva art er, tankegangen og betydningen og metoden? Ja, dette var jo noe jeg jobbet veldig masse med fra sånn 2009 frem til kanskje 2015 da. Si du var knallgod på det også, ja. Ja, kanskje. Jeg tenker at jeg var litt god i hvert fall. Men sånn, art er jo, det står jo for Aggression Replacement Training, og det er jo som så mye annet en tilnærming til sinnemestring og trening på sosiale ferdigheter for ungdom da. Og det er jo litt sånn med denne art som det er med all annen metodikk som jeg er kjent med i hvert fall, det er det å bruke det, hva skal jeg si, bruke det til riktig tid og til riktig formål. Men det som var veldig fint med denne metoden her, det var denne positive ladningen med det. Dette her med det at man fikk inn at man skulle møte mennesker med oppmuntring, med ros, med positive tilbakemeldinger, støttende beskjeder og løfte folk opp og fram. Og så dette her med at jeg lærte veldig mye om dette, hvordan man alltid er en rollemodell. Så hvis jeg skal snakke med ungdommer og barn om at det er lurt og sånn, så må det være en troverdighet hos meg i det da.
Det betyr ikke at jeg skal leve som en ungdom og et barn for å være troverdig, men det betyr det at hvis jeg sier det at vold lager problemer for deg, så bør jeg kanskje ikke lage så mye bråk i taxikøen en lørdag kveld utenfor Hotel Norge selv, sant? Ja. Trenger ikke gjøre uansett, altså. Nei, det er ikke mer. Det er veldig langt fra min hverdag. Ja, det er samme her, så. Ja. Men, på de artkursene, og jeg har tatt veldig mye med meg fra vi jobbet sammen på det, altså, det at det var lystbetont, sånn som du sier, vi snakker hverandre opp, vi løfter hverandre. Ja, ja. Jeg synes at vi alle kan bli flinkere til det. Det er ikke alltid like lett i en hverdag, men å ha det med seg, at kanskje den kommentaren kunne vi spart oss for, eller ja, altså, fokusere på de gode tingene. Dere brukte jo mye humor også, husker jeg, med dum-dummere-filmen, klippene, og det er mye sosial kompetanse der når du faktisk bryter det ned. Klart det er det. Og det som jeg er veldig opptatt av disse her, jeg kan kalle det litt om mikroferdigheter i hverdagen, og det er sånn, når du kommer inn på arbeidsplassen din, være litt, løfte blikket og være litt oppmerksom og si til folk når du går forbi de i gangen, god morgen, hvordan går det med deg, hvordan går det med ungene, og hvordan gikk det i forrige uke, du skulle jo sånn og sånn. Gi litt anerkjennelse til stedeværelse og oppmerksomhet da. Og så er jo det litt sånn at i en hverdag hvor du møter vanvittig med mennesker, kanskje både hjemme, på jobb og på trening og på ditten og på datten, og det å ha en sånn, å investere veldig mye i sånn oppmerksomhet til andre, veldig mye, det kan være krevende. Men det er nesten litt sånn at det er bedre å ha en litt sånn automatisert hvordan går det bra med deg, selv om du ikke ligger hele sjel og hjerte i det hver gang, enn det å bare gå forbi da. Ja, det er viktig å se hverandre, og jeg synes det er så fint det du sier der, og så er det merkelig med det, jeg tok sånn coaching kurs, så var det en oppgave der at du skulle si hei til alle du traff på gaten, med et smil, oppriktig, og da hadde jeg en lørdag, da bodde jeg oppe i Kronegården, skulle gå på trening nede i Fyllingsdal. Ja. Og da var jeg kjempemotivert for det var oppgaven, og jeg sa hei, og jeg smilte til alle som gikk forbi. Ja. Alle smilte tilbake igjen og sa hei. Ja. Verden er ikke så skummel og slem egentlig, nei. Altså ikke verre enn det. Men det er noe med det, gir du så får du også, sant? Mm. Og den positive tingen der, det er jo en hverdagslig ting man kan jobbe inn også. Mm. Jeg har tre barn da, han eldste, han er nå 11 år da. Han har vært med meg mye rundt omkring i livet, og han har spurt meg veldig mange ganger sånn, pappa, hvorfor sier du hei til folk du ikke kjenner? Så sier jeg sånn, nei, det er bare for å være hyggelig. Så sier jeg, men tror du de egentlig bryr seg? Så sier jeg, jeg tror faktisk, noen av de tenker sikkert, hvem er han rare mannen? Men noen av de tenker sikkert også hyggelig, og så sier de hei tilbake da. Men det henger jo litt sammen også med, ikke bare det at jeg sier hei til folk jeg ikke kjenner. Jeg tror han kanskje noen ganger synes det er litt slitsomt å gå ute med meg, fordi at alle jeg da treffer som jeg enten kjenner litt, har kjent litt grann en eller annen gang, eller kjenner mye, så skal jeg stoppe å preike. Jeg kjenner til det. Sosiale vesen. Ja. Så av og til når vi kommer gående, og han ser at blikket mitt har truffet en eller annen jeg kjenner lenger bort i gaten, dette gjelder for så vidt min samboer også, så kan de begynne å si til meg når vi nærmer oss, kanskje de bare sier hei og går videre denne gangen. Ja. Ja, men det er noe med den, ha sosial kapital på konto også, sant? Ja. Ja. Det er ikke bare hyggelig å ringe hver gang du trenger noe, men det er av og til hyggelig å ta en prat også. Det kan kanskje bety mye mer. Ja, helt klart. Og jeg vet jo av erfaring også at det å få hei og et smil, det kan bety veldig mye for noen. Mm. I hvert fall de som ikke blir sett. Mm. Så trenger ikke alle gå rundt og si hei til alle de treffer, men kanskje se de som går rundt. Det betyr mye. Du som gjør så mye forskjellig, tre unger og samboer, hvordan kobler du av? Jeg vet jo, du har på mye med trening opp igjennom, og PT også. Ja, trening har vært viktig for meg og, i livet mitt da. Det er jo litt sånn, i noen perioder har jeg vært veldig sånn seriøs og tenkt litt sånn at jeg må trene 5 ganger i uken, jeg må huske å sove så mye. Og i andre perioder er det litt mer sånn, det er viktig at jeg får med de 2 ganger 40 minuttene med motion i løpet av uken. Sant? Sånn at det der er noe som er i bevegelse utifra tid og kapasitet. Det eneste jeg vet er at når jeg sørger for å ha regelmessig trening, enten det er lite eller mye, så sover jeg bedre. Jeg har mer produktiv energi på jobb. Jeg er mindre sur.
Og jeg har mindre vondt i kroppen nå. Jeg har ikke så mye vondt i kroppen, men jeg har en nakke og en skulder som trenger litt trim. Da, for, litt for, bevegelse. Ja. Og så er det litt sånn at jeg liker godt å trene sammen med noen. Da. For det at da får jeg sosialisert litt samtidig og sånn. Og problemet med det er at da går det alt for mye tid. Jeg kjenner til det. Skal du på trening komme tilbake igjen om 3 timer, du da? Ja. Nei, så det har vært veldig viktig for meg i livet mitt da. Og er fortsatt en viktig sånn skilde til, hva skal jeg si, å gi energi. For overskudd. For overskudd. Men når det kommer til dette med avkobling, så er liksom de to aller viktigste, eller kanskje den ene aller viktigste tingen, det er å ofte nok ha en helg med familien hvor vi ikke har så mye planer. Bare det der å gi oss tid til å bare lekse på sofaen og slumre litt foran TV-en på kveld hvis det er det jeg vil. Og, men det der å ikke hele tiden være på farten. Altså, jeg er jo mye på farten, men at jeg må sitte noen sånne der breaks innimellom. Og jeg lader godt sammen med samboer og barna mine, og de gir meg energi. Selv om 3 barn kan være litt koka over til. Ja, men det hører med. Det kommer ikke utenom det, sant? Men det er jo mye mer gleder enn minuser, for å si det sånn. Men det der erfarte jeg også, for det var en stund jeg skulle bare være go, go, go. Mm. Men det er greit at det er kjedelig over til også. Ja. Det er det. Og ikke ha noen planer. Jeg nyter frihet, spesielt når jeg har fortjent det. Ja. Det er jo det, sant? Hvis ikke jeg hadde gjort så mye, så hadde ikke jeg klart å hvile på samme måten, da. Så nå, akkurat her og nå, så før jeg kom bort til deg nå, så satt jeg og skrev, jeg holder på med en eksamen som skal inn. Ja, du er student også, sant? Det er derfor jeg lurer på hvor er den tiden din. Da er det sånn i forhold til at jeg har en eksamen i morgen, da, så jeg fikk den utlevert på lørdag i forrige helg. Så da har vi en uke, da, en drøy uke på den. Så da begynte jeg jo i går, da, så det er jo ikke nødvendigvis alltid så mye struktur å være ute i god tid i dette her. Men jeg må tåle å ta noen, at en del ting blir skippertak og i siste liten, uten at jeg bruker negativ energi på å tenke at å nei, nå blir det i siste liten. Det er bare sånn det blir, ja. Ja, jeg har akseptert det med meg selv også, at jeg er jo en sånn person. Ja. Så vil jeg bruke så mye energi på å endre det, eller er det greit? Er jeg god nok på det? Og det tenker jeg, altså, og så har jeg lagt fram med denne perfeksjonismen. Ja. Det er godt nok når jeg gjør innsatsen, det tenker jeg. Ja. Men litt tilbake igjen til treningen da, du var veldig aktiv i CrossFit. Ja, er du det enda? Nei, nå skal jeg si, det er jo litt sånn, det er jo et godt eksempel på en av disse her. Jeg sa dette med at jeg får noen ideer, som noen ganger går de forbi, og noen ganger går de ikke forbi. Når jeg begynte å trene CrossFit, kanskje, jeg vil tippe at det var i 2012 da, så trente meg og noen sjommier ute på CrossFit Åsane, som det het den gangen. Og så lå jeg ute på, jeg husker ikke hva den gaten heter da, men ute på Nyborg et sted der. Og vi bodde jo i Fana bydel i Bergen kommune, alle vi sjåmine som reiste ut der og trente det, og så ble jeg litt lei av den der lange kjøreturen, og mye bompenger, mye diesel, mye tid til kjøring og sånn også. Og så ventet vi og ventet på at noen skulle åpne et gym da, et crossfit-gym i Fana bydel da, der som vi bodde da. Og det var ingen som gjorde det, det var ingen som fikk fingeren ut. Så da fikk vi litt sånn her innfall, å ja, vi bare gjør det. Og så klarte ikke vi å vente til det gikk over da, så vi begynte å sitte i gang. Så da åpnet vi da en liten gjeng med venner og bekjente et gym i... på Nesttun, første lokalet vårt lå på Nesttun. Og dette drev jo vi ved siden av full jobb, og det var liksom en bedrift på hobbybasis ved siden av. Og det tok jo mye mer tid enn treningsbransjen, treningsbransjen er ikke enkel. Nei, og det ble mindre trening. Ja, mer kaffe, prat. Ja, og så vet du, så var jeg med, vi fikk, men jeg er ganske kry over den, vi fikk det der stedet opp å gå. Det gikk de årene jeg var med i 3 år før jeg solgte min andel og trakk meg ut da. Alle de årene hadde grønne tall og økende medlemsmasse. Men så ga jeg meg da rett og slett på grunn av prioriteringer. Jeg begynte på en videreutdanning den gang også. Sant? Jeg er jo i bunn og grunn sosionom, og så har jeg gjort en høy med greier etter det.
men så, så trakk jeg meg ut, og så, nå i år faktisk, så solgte sistemann av oss som var gründerne den gang, solgte han sin andel. Det er da Martin Ingvaldsen, som også har jobbet med meg. Ja, da, Martin er fin, ja. Ja. Han solgte sin del nå da, for en liten tid tilbake, og trakk seg endelig ut. Så nå drives det videre av to ildsjeler som, som gjør dette med hjertet sitt, da, og som kanskje har litt bedre tid enn, enn det vi hadde. Og gymmen eksisterer, og mange av medlemmene som begynte når vi åpnet, er der enda. Ja. Ja, hva heter gymmen som vi gir de litt reklame her? Det heter CrossFit 7 Fjell, da. Ja. Så hvis vi har en CrossFit-opplevelse, så er det hjertelig velkommen dit. Og det er litt kult å ha vært med oss og starte på den biten der. Men du er jo også PT også, driver litt med det? Nei, jeg gjør ikke det lenger, altså. Du har gitt det med det? Ja, det gjorde jeg. Jeg gjorde det litt på si ved siden av noen andre jobber, men nei, ved siden av hovedjobben min, men det har jeg gitt meg med. Gitt meg med. Grunnen til at jeg gjorde det ved siden av, er at jeg synes det er gøy, da. Men det ble nedprioritert, rett og slett. Ja. Men så du likhetstegn? For dette, jeg har vært i treningsbransjen også selv og jobbet, og sosialt arbeid, det er jo det står hjertet mitt nærmest. Det å jobbe med mennesker, men ser ikke du mye likhet med, i måten å bygge opp mennesker? Bare på utfordringen er annerledes, eller ønsket er annerledes, men det er jo samme. Du ser jo hvor mye likhet det er mellom mennesker. Du møter mennesker med enten et endringsbehov, eller et hjelpebehov, eller et eller annet, som det må være en gnist hos de selv til å få til en endring. Du kan være med og bidra, og så må du hjelpe dem med motivasjonen når den er lav, og så må du rulle med balen når motivasjonen de er så høy, og så må de ha riktig kompetanse å tilby for å få den utviklingen som de skal ha, da. Men det, relasjonen er viktig der, og det skjer mye i den samhandlingen, og ja, så det er en del fellesnevnere. Det er litt sånn, på det ene stedet jobber du med psykisk helse, og det andre stedet jobber du med fysisk helse, men du jobber kanskje med alt hele tiden. Ja, men fysisk helse, det er jo mye i hodet også, sant? Det er jo disiplin, og så klarer å gjøre arbeidsoppgavene, sant? Jeg ser jo det, folk har gjerne høye krav til seg selv når det kommer til treningen, sant? At du trener for mye i forhold til hva som er realistisk, sant? Med din uke så kanskje du kjører fem ganger i uken, sant? Ja. Så det er jo så å finne den der balansegangen der på det. Men litt tilbake igjen til jobb og med ungdom og sånt. De gutta boys nå, de kommer ikke så godt ut på statistikkene. Nei. De gjør ikke det. Det er i hvert fall de negative statistikkene. Hva tror du det skyldes? Har du noen tanker rundt det? Det er veldig sammensatt, tenker jeg. Jeg tenker det at sånn, dette med statistikker, sant? Det er jo litt som hvis vi ser litt på hvordan dette med skolehverdagen og sånn, så tror jeg det at i mange, mange år så har vi nærmet oss mer og mer og mer en skole som de urolige guttene takler dårlig. Det betyr ikke nødvendigvis at de har dårlige forutsetninger for å tilegne seg kunnskap eller lære seg ferdigheter eller klare seg i arbeidslivet og voksenlivet. Det betyr kanskje det at de urolige, de som er urolige i kroppen og urolige i hodet sitt, de får et negativt syn på seg selv, og andre kan få et negativt syn på dem, fordi at de ikke er noe god på den passive sitte i ro på en stol og ta imot lærdom-greien, da. Og så fører det til uro, og så fører det til dårlige skoleopplevelser og en situasjon som er uheldig, da. Og jeg tror at det er en bevegelse på gang i skolevesenet i forhold til å være, romme med et større mangfold av personlighetstyper, da. Og sant, jeg vet at det er økt fokus på fysisk aktivitet i skolen, og det er vel et eget fag som heter fysak nå, så vidt jeg har registrert med to skoler. Jeg har sett at de heldigvis har tatt tak i akkurat den biten der, og det er jo en ny reform på ungdomsskolen der med litt, ja, annerledes læringsform, der man kan ha mer temaer, og man kan blande inn forskjellige fag under ett, sant? Ja. Og der det kan være praktisk å se i stedet for bare den pugging opp mot tavel, sant? Ja. Det husker jo jeg så ulidelig selv. Ja, det var ikke mye lystbetont, da. Men de fagene der du hadde en god lærer som var god å bygge relasjoner, men det blir litt sånn vilkårlig også, sant? Du kan ikke alltid få den læreren som, ja. Altså, jeg er selv en både var en gutt og er en voksen som
ikke har noe særlig god respons på det der, at jeg må sitte i ro og ta imot enveis informasjon. Så jeg liker ikke å gå på skole, jeg liker ikke å være til stede på undervisning. Jeg har gjort masse av det, og har masse, mange år på høyskole, og går fortsatt på høyskole. Men jeg er ikke noe glad i det. Jeg er bare flaks som tar til meg ting relativt lett. Så det er det samme her også. Jeg kunne pugge dagen før, og så satt jeg, og så var det ute igjen. Sant? Ja. At, men det er jo ikke gjerne den optimale måten å jobbe på heller. Det er jo, jeg misunner jo ofte de som har veldig fin struktur og jobber jevnt. Og det, ja. Det, er jo den, altså, det er jo den jevne jobben som gir de beste resultatene. Og det, ja. Ja, og tenk de som får gode resultater hvis de gjør hastverksarbeid. Tenk de resultatene de kunne fått hvis de... Jeg tenkte ofte på det, men som sagt, dette er godt nok. Ja, det er det vi snakket om i sted. Ja, altså... Nei, altså tror jeg det er litt andre ting også, sant? Dette her med at det er masse gutter som kommer dårlig ut på en del statistikker, sant? Det er jo også at... Det er jo også... Hva skal jeg si, de kommer kanskje dårligst ut på de statistikkene som er litt sånn utagerende, som blir plukket opp og folk reagerer på, sant? Og det som jenter har jo en del sånn problematikk som de skårer høyere på også, men det er gjerne mer sånn type introverte plager, sant? Ting som går mest utover de selv og ikke forstyrrer omgivelsene så går de. Så det tror jeg også påvirker statistikken, hvilken type utfordringer som kjennetegner gutter som har det tøft, og hvilke type utfordringer som kjenner jenter som har det tøft. Men tror du at det kan være med at før så var ikke det så mye fokus på det, men nå har vi fokus på det, og at ting har ikke endret seg så mye, men det var jo kanskje et annet samfunn også, sant? Så de statistikkene som gjerne sier på med psykisk helse og de tingene, kan det ha vært, det er jo fordi vi har satt fokus på det og prøver også å gi hjelp også. Mm. Ja, jeg tror det også. Og så tror jeg at samfunnet vårt var mer tilpasset, hadde en mer raushet i forhold til, hva skal jeg si, de som ikke passet helt inn før. Og jeg tror jo det at det, sånn, det er jo sånn klisjé, eller et sånt bilde på det. Dette her med at du ble sendt på båt, og så måtte vaske dørken og litt sånn. Jeg tror kanskje for mange mennesker så var ikke det så dumt, og at det var en fin løsning. Ok, da fikk du mange, masse, en, hva skal jeg si, en urolig gutta boys. Han fikk seg mange mannlige rollemodeller, så visste i hvert fall hvordan det er å bite tærne sammen og arbeide, og det var et fellesskap, og at det kanskje, altså det er, det ville ikke passe så veldig inn i vår tid å sende noen på båt og vaske dørken da, men som et bilde på at det fantes en struktur i samfunnet som rommet de som trengte det da, sant? Ja. Jeg har et godt eksempel. Jeg har spurt denne personen om jeg kan bruke dette eksempelet da. Ja. En ung gutt som for mange år siden hadde klart å ikke sitte i ro på skolen. Høyt og lavt, urolig, adferdsproblemer og på fritiden og hele pakken. Men så fikk vi den personen inn på taktekking, ja. Gjennom et firma med en kanonkul kar. Og han ga de direkte beskjedene og alt. Men denne gutten, eller mannen nå da, han løpte jo på disse takene så ingenting. Ja. Han hadde jo så mye energi. Kunne løpe hele dagen, sant? Tjente penger. Mm. Og som mellom meg og deg så tjente jeg noen gode svarte penger også. Storkoste seg, bra bil, fremdeles i jobb, alt. Så jeg tror det er viktig det at vi kan inkludere. Det er ikke alle som skal ha et hjørnekontor og mastergrad. Nei, helt klart. Kjempeviktig, At du kan få, der er jo håndverksbransjen en gylden mulighet. Hvis du... Ja, det er kjempeviktig å tenke at... Altså, jeg tenker, er litt sånn at alle yrker er verdifulle, og man skal respektere enhver jobb noen finner seg, ikke sant? Ja, det tror jeg det er alt for meg, og du trenger mye mer enn håndverker i løpet av et liv enn en advokat, for eksempel. Ja. Det er ikke så viktig med jussen hvis toalettet ikke virker hjemme, for eksempel, sant? Det er sant. Men jeg tror også, liksom når vi er inne på dette her med ungdommer og gutter som strever, vi kan snakke om gutter da, det er ikke sikkert det er så ulikt for jenter og sånne ting. Men jeg tror også det at denne verdien av en stødig rollemodell som du kan kjenne deg igjen i, er veldig viktig da. Og for mange gutter så er det faren da, som på en måte tilbyr den som på en måte både kan være tydelig, han kan være streng, men han har såpass mye kjærlighet og andre viktige verdier på kontoen med barna eller ungdommen sin, at
han kan formidle riktige verdier, formidle god kunnskap, og denne gutten tar det til seg, da. Så jeg tror det at hvis du ikke har en sånn, det trenger ikke være pappaen din, men det trenger å være noen. Så hvis ikke du har denne i livet ditt, så kan det være vanskelig når du kommer opp i puberteten, hvor du skal plutselig forvalte hormonene og følelsene dine, og det kaoset som puberteten medfører, da. Så hvis du da tenker jeg det at med en god rollemodell som du tror på og stoler på, så er oddsene dine litt bedre. Ja. Det tror jeg også. Og jeg har jobbet med barnevern og den, når vi jobbet sammen, så fikk jeg jo ofte, enten var det noen som bare gikk vekk når de spurte meg hva jeg drev med, eller så var det noen som spurte akkurat så jeg hadde fasiten på oppdragelse. Det har jeg ikke. Nei. Aldri i livet. Det er det ingen som har, og jeg tror alle gjør så godt som de kan. Det er det vi som foreldre. Ja. Men da sa jeg jo alltid det, har du kjærlighet i bånd, så tror jeg det er ikke noe du ikke kan fikse. Og det går jo litt igjen på den rollemodellen, sant? At du har noen å modellere deg på, som er alltid glad i deg og støtter deg. Og det er sånn interessant at du nevner dette med kjærlighet og barnevern og arbeid med barn og unge i samme åndedrag. Det er jo fordi at vi er jo faktisk i en tid der du har en interesseorganisasjon som heter Forandringsfabrikken, som har kjempet for at dette begrepet kjærlighet skal inn i barnevernloven. Og det har jo de kjempet for, og det er jo blitt vedtatt. Det skal jo barn som er i barnevern ha rett på kjærlighet. Det er viktig. Ja, kjempeviktig. Og det er jo litt sånn i den jobben som jeg har da, når vi intervjuer kandidater til stillingene våre, så spør vi da, hva tenker du om kjærlighet i arbeid med barn og unge? For da er det viktig for oss å fortelle at vi forventer ikke at du skal elske de du følger opp når du er på jobb. Men du skal tilby dem en form for kjærlighet. Om den kjærligheten er et varmt blikk, en high five eller en klem, det er veldig individuelt hva den enkelte ansatte kan tilby og hva den enkelte ungdom vil ha. Men at du skal ha den dimensjonen med deg i arbeidet ditt, det er kjempeviktig. Ja. Du engasjerer deg også i frivilligheten, der med natteravnene. Der var du ute på Ågotnes, så var det jo et par ting som skjedde. Vi trenger ikke gå inn i detaljer på akkurat det. Men det var jo fantastisk å se frivillighetsånden og engasjementet, den dugnadsånden som vi av og til undervurderer, synes jeg. Ja. Og der må jeg bare sende ballen videre til Emil, Lilian og Maria som er i styret. Da. Jeg er også i det styret. Vi leter etter mine erstatter, men de tre har gjort en fantastisk jobb med å holde oppe motivasjon. Og det har vært tynt med folk som ville gå natteravn og organisert og kjørt på når det har vært mange som ville. Men det er, som du sier, et godt eksempel på når lokalsamfunnet tar ansvar for og bidra til bedring av et eller annet som ikke er så bra i et lokalsamfunn. Sant? For det er jo dette, ok, det var en del hendelser knyttet til ungdommer i et lokalmiljø der ute. Og så ser jeg, sant, jeg ser jo i kommentarfeltene for de lokale internett, Facebook-grupper eller sider eller hva det er, så er det mye fordømmelse, det er mye sinne, det er mye sånne reaksjoner som går på sånn, nå må de oppføre seg, har ikke de foreldre og ditt og datt. Og det har ingen effekt. Det har ingen effekt å få disse ungdommene til å føle seg mer på utsiden, skamme seg mer, eller hva du er ute etter. Da. Men det å få voksne fra lokalsamfunnet ut i gatene, preike med dem, det har noe å si. Det kan godt være at disse ungdommene synes de natteravnene med gule vester er kjempeirriterende å tenke, og nå kommer de. Men det signaliserer også et lokalsamfunn som bryr seg, som tenker det at det, Vi er alle sammen om å skulle oppdra ungdomskullet. Det er ikke bare den enkelte forelder. Sant? Det er noe med... Du trenger en landsby for å oppdre en unge. Du trenger ikke bare en forelder. Nei. Jeg er helt enig. Det så vi nå under koronaen. Sant? Hvor avhengig vi faktisk er ut av hverandre. Og det synes jeg er nydelig. Altså. Og det å jobbe så frivillig også, det gir veldig mye. Ja. Du får like mye som du gir, altså. Ja. Og du kan være natteravner på Sartor, Ågotnes, i Bergen sentrum. Mm. Og det er verdifullt. Mm. Og kanskje det gir noen nye perspektiver hvis man sitter inne med
med at man må, skal skamme andre. For det, jeg ser ikke, skam er jo en naturlig følelse som er grei å ha. Det er jo ikke alt du skal gjøre. Men det å bli skammet ut av andre, det har, som du sier, ingen nytte, rett og slett. Og du har jo engasjert deg mer enn i natteravnerne og sånt. Du har jo også valgt å gå inn i lokalpolitikken her på Sotra. Jeg tror du blir knallgod der, rett og slett, med taletøyet ditt og dine måter å kunne se hele sakene på. Det er jo den gode dialogen, for jeg liker ikke det der politiske motstandere. Nei. Altså, motstandere, de blir jo aldri enige om noe. Nei, og dette her, sånn, er det en ting som er på en måte, sant, jeg har engasjert meg i lokalpolitikken, og som tilflytter, så hadde jeg masse meninger og tenkte det at kanskje jeg heller skal engasjere meg og gjøre et lite bidrag da. Og så valgte jeg å melde meg inn i et lokalparti her, lokalparti her ute, stilte til valg og har fått noen sånne kommunale verv. Jeg var i kommunestyret her, og så har jeg et verv i noe som heter råd for, jeg er nestleder i noe som heter råd for personer med nedsatt funksjonsevne. Da. Og for meg så handler dette om at vi skal engasjere oss og gjøre noe. Og så har jeg en ideologi i bond, og i forhold til hva jeg tenker er det beste samfunnet. Det betyr ikke at jeg er uenig med alle andre om, altså hva skal jeg si, folk fra andre partier om alle ting. Jeg har opplevd og samarbeidet godt med folk fra helt andre partier i min korte politiske karriere. Jeg har vært medlem i et politisk parti nå i 2 år eller noe sånt, og har liksom hatt dialoger, vi har snakket om problemstillinger, og jeg opplever at vi ofte, nesten alltid har en del felles mål, sant? I hvert fall med hvordan kommunen vår skal se ut. Sant? Og ikke alltid enighet om prioriteringene og hva som er den beste veien til målet, men jeg opplever at intensjonen til de aller fleste er god. Da. Ja, det er jo det. Sant? Men når vi møtes på like vilkår og har en åpen samtale, så kan jo det, trenger ikke det være de steile frontene som man gjerne ser i media og nei, dette her. Det forstår jeg ikke, for det er jo, man er jo som oftest bare litt ifra hverandre. Ja. Og da kan jo man løse det på en bedre måte enn bare uenigheter, for det fører jo ikke noe til stedet hen. Og kompromisser. Altså, alt den tid det er mange partier som skal styre sammen, og noen opposisjoner som skal krangle sammen, og alt dette her, så er jo det noe med å tenke det at alt vil aldri bli på min måte, og det er fair, for flertallet vil ikke at alt skal være på min måte. Så da er det noe med det at hvor finner vi kompromissene, og hva kan vi samles om? Og så tenker jeg av og til også, noen ganger blir noen krefter så sterke et sted at man skal reagere med litt sinne og med sterke reaksjoner og sånne ting. Jeg tenker aldri, voldelige demonstrasjoner og sånne er aldri noen løsning på ting og sånn, men å reagere på ting med sinne, det kan være på sin plass av og til. Men å ha en sånn generell tiltro til at de aller fleste vil det beste, det tenker jeg er et godt utgangspunkt. Ja, og så er det noen, så finnes det noen som bare irriterer meg grenseløst. Men det tenker jeg ikke menneskelig. Men det er jo lov å bli sint også. Det sa jeg ofte når jeg jobbet med ungdommer, og de ble så lei seg for dette, de ble sint. Så sier jeg, men det er jo helt greit å bli sint. Men det er jo hva du gjør med det, sant? Og det er jo litt tilbake igjen. Vi har lov å bli sint, og alt dette er naturlige følelser. Men du sa jo, du er innflytter. Jeg er innflytter til Sotra. Jeg synes det er deilig å komme seg over broen. Ja, jeg er veldig ambivalent i forhold til dette. Det, altså, jeg liker meg godt der ute. Vi har funnet oss et fint nabolag som vi bor i, og blitt kjent med masse flotte folk i lokalmiljøet, og jeg er liksom begynt å komme på hilsen med ganske mye folk her ute etter hvert dag, sånn som det er. Og så er det noe med det at jeg er oppvokst i 2 bydeler i Bergen, sant? Det er Fyllingsdal og Sandviken. Det er liksom, den bygutten er veldig, veldig integrert i meg. Da. Så det som jeg sier er at jeg er veldig glad for at kontoret mitt på jobben min, det ligger midt i Bergen sentrum. Og så kommer jeg hjem til fri og ro på øyen og familien min, så da har jeg det beste av begge verdener. Altså. Ja, jeg er litt der også, men jeg får fred når jeg kommer over broen, og jeg anbefaler flere å flytte ut her. Det blir mye spennende som skjer. Og, ja, jeg er helt enig. Ja, jeg liker meg godt her ute, det må jeg bare understreke. Og så, som jeg sagt, det at bergenseren er i meg enda, men det er en sotraværing her også. Ja, det er bra, det er bra. Det er en sinnstemning. Så. Ja, ja. Tusen takk for det at du kom her i dag. Tusen takk for en god prat. Ja. Altid kjekt å se deg. Takk det samme. Kjekt å bli invitert. Ja. Ja.
Men da runder vi av for i dag, og du finner oss på YouTube-kanalen Andre Siden Pod. Og følg oss gjerne på Facebook og Instagram. Igjen, takk skal du ha, Sindre. Tusen hjertelig. Kjekt å være her.